Torbjørn Haugland, hvorfor tenker du at regjeringen Stoltenberg, hvorfor har de så store problemer med å håndtere saker som har med å bekjempe radikal islam i Norge og som har med verdier og religion å gjøre? Først og fremst så tror jeg det skyldes at man ikke har tenkt ordentlig gjennom sakene. Det er jo ofte det som er grunnen til at man tror feil. Men snakker du ikke med han? Dette her er jo ting som man nå må håndtere innenfor en ny virkelighet i vårt samfunn. Og det er ofte litt vanskelig. Men jeg har lyst til å knytte an svaret til det som Torkel Brekke sa, som jeg må gå imot, nemlig det at det er så veldig mye religiøs nasjonalisme i Norge i den formen du beskrev. Jeg tror ikke det. Jeg tror at grunnen til at disse sakene som du henviste til har kommet feil ut, er at det støter an mot den store norske offentlighet som er veldig nå identifisert med menneskerettigheter, ytringsfrihet, likestilling, og for eksempel dette at politiet skal ha et nøytralt, altså ordensmakten skal ha et nøytralt preg. Men hva tenker du om for eksempel partisekretær Martin Kolberg sine uttalser om radikal islam i Norge og det å bekjempe det? Var det et nødvendig utsagn? Nei, jeg tenker først og fremst at man har ikke engang klart for seg hva radikal islam er. Når man begynner å snakke om det og eksemplifisere det med hijab og lemlestelse av kvinner og alt dette her. Altså man slår bare alt opp. Opp i ei gryte og røre rundt, og så kaller det radikal islam. Men det er faktisk en ganske presis forklaring på hva radikal islam er. Og som jeg prøvde å forklare, men som aldri kom på trykk her i Norge, da jeg er enig med Torkel Brekke, nemlig når norske medier beskriver islam, så er det alltid denne radikale islam. Men, som jeg sa, i Tyrkia har faktisk den tyrkiske regjeringen satt i gang en reformasjon av islam, som de kaller renselse av islam. Og de går gjennom haditterne, som altså er en beskrivelse av leveregler i henhold til islam. Men jeg kommer til at de er jo formulert i middelalderen, og er egentlig importert fra kulturer som ble islamisert. Overtok islam, så det har ikke noe med islam å gjøre. Sånn at de fjerner sharia-lovene fra haditterne. Når dine partikolleger også går, skal snakke om innvandring i Norge, så går de gjerne også til religiøse liberinger. Men man skaper et fiendebilde. Hva slags bilde vil man vise da? Man skaper et fiendebilde av en islam, som man gjerne finner i disse ekstreme variantene i Iran og så videre. Men er ikke politikere også med på det? Og så prøver man å implantere, altså et bestemt politisk parti har jo prøvd å si at dette er en fare også i Norge, og så begynner alle å si at ja, det er en fare i Norge, vi står for en islamisering, og så blir det sånn til slutt at også det statsbærende partiet må på en måte kaste seg på, og klarer ikke å stokke ordene, og så blir alt en stor suppe. Men jeg mener at det er all grunn til å bekjempe radikal islam, men den eksisterer ikke i Norge. Den eksisterer... Hva? Det er bra vi er i Afghanistan, da. Ja, det kan du se. Jeg er jo helt tilhenger av det. Men altså, jeg mener, det finnes ikke noen trussel fra islam i Norge. Men det er jo fullt mulig å oppkonstruere en trussel på grunn av det man ser der ute i verden. Og så bruker man da eksemplene. Men det som nå skjer er jo det at vi har sett det også fra kirkens side, at man på en måte har anfektet innarbeidede rettigheter, innarbeidede forståelse av hvordan forhold mellom mennesker skal være. Da reagerer folk. For eksempel dette her med denne homofilidebatten som dere har kjørt, den har provosert store deler av norske folk, fordi det har med grunnleggende menneskerettigheter å gjøre. På samme måten så provoserer det når man altså bringer inn elementer her, som vi har hatt i det siste, som også da folk mener anfekter vårt kulturelle ståsted.